Nå skal vi møte Robert, som skriver fengende låter utifra egne opplevelser. Ja, og det gjør han utrolig bra, men det har aldri vært noen selvfølge at Robert skal drive med musikk. Du, jeg må bare si at dette likte jeg veldig godt. Ja, du skal selvfølgelig vite om det! Jeg er jo født og vokst i USA, og har vokst opp i en liten sekt, som var veldig pietistisk på en måte. Jeg likte ikke popmusikk særlig godt. Men så var det en dag meg og to kamerater fant en gammel slitt platespiller i skogen. Så vi dro dette her med oss hjem, og utkom Jailhouse Rock. Det hadde vi jo aldri hørt før. Så vi gikk jo bananas, og når jeg oppdaget popmusikk, så var jo min verden ganske forandret. I kveld skal jeg synge en sang som heter Little River. I bunnen av dalen der vi bodde, så gikk det en liten elv som kunne vokse seg stor og sterk. Egentlig så handler sangen om å være litt sterk og tørre også å være litt stor. Slippe seg løs. Fra USA via Bergen kommer en ekte gitarkamerat. Ta vel imot Robert Smith-Hall. Dette var flott. Bruce Springsteen spiller snart i Bergen. Han trenger vel en oppvarmer. Har du nok låter til å gi ut et helt album, for eksempel? Ja, litt over fem, kanskje. Over fem album, eller fem låter? Nok til fem album. Det er såpass, ja. Da skriver du en del. Du, hvis du vinner Norske Talenter, blir det turné i ny Peugeot, da? Det synes jeg litt morsomt, da. Peugeot er jo førstepremien vår. Ja, Peugeot, ja. Det blir bra. Tenker ikke på premien, du. Tenk på musikk, du. Ja. Yes. Turné er det viktigste. Ja. Ja. Jan Fredrik, egenkomponert låt fra Robert. Ble du imponert? Altså, jeg er veldig imponert over den karakteristikken du har i måten du fremfører på stemmen din. Altså, du synger litt skjevt, litt sånn surt, men fint, hvis du skjønner, som gjør det veldig personlig. Og det er en del av den måten du skiller deg ut på. Og jeg likte veldig godt forrige låta. Forrige låta di. Den digger jeg nesten enda mer enn denne her, men du er en habil god låtskriver, og det var veldig fint å se deg igjen. Du, jeg likte deg veldig godt forrige gang. Og det gjør jeg fortsatt. Jeg synes at du
Jeg synes at du har noe... For det første synes jeg at du lager utrolig fine låter, og så synes jeg at du har noe utrolig sånn sympatisk, fin utstråling som kler låtene dine veldig godt, så for meg er dette veldig, veldig bra, og helheten med. Jeg må si det at sist gang så var jeg litt usikker på deg. Denne gangen er jeg ikke usikker i det hele tatt. Jeg hører at du er en veldig dyktig låtskriver. Jeg må si at det frister å høre flere sanger av deg. Og jeg er enig med at du har en veldig fin sjang. Dommerne vil gjerne høre mer. Er du enig og vil se Robert i finalen, så send en sms med tallet 2 til 26400, eller ring nummeret som står på skjermen. En stor applaus til Robert Smith-Hall.